Hei, hei, Vivianne. Jeg skal vise deg i dag hvordan man speilvender. Du kan både speilvende tekst og alle slags designer og foto og alt du har på bordet her. Så om man for eksempel skal skrive en tekst, så skriver man bare tekst. For eksempel, så jeg lager den litt større, så den syns litt bedre. Og det enkleste er jo bare høyreklikke, og så tar du flip horizontally, altså flippe den horisontelt, da blir det denne veien. Og skulle du flippe den vertikalt, ja, da tipper den opp ned i stedet. Vende alt tilbake igjen. Og hva skal du da ha dette til? Jo, for det første så er det jo om du skal kutte HTV, altså sånn her vinyl som du presser eller stryker fast på klær. Da må du alltid speilvende den først. Og om ikke du speilvender den her, så kommer den til å bli speilvendt når du presser den fast. Det gjelder bare HTV, det gjelder ikke andre typer vinyl og sånt. Noe annet du kan ha det til, det er jo for eksempel om du skal ha en pil. Om du har en pil som peker fra venstre til høyre, så kan du da i stedet få den til å peke andre veien. Det kan jo være greit å kunne gjøre noen ganger. Og noe annet du kan gjøre, det er å ta en kopi av den her. Om du skal ha en kopi av den her som ligger eksakt oppå den her, så eksakt så det ikke syns engang, så trykker du Ctrl og C på tangentbordet. Så trykker du, for C betyr copy, kopiere. Så kan du trykke Ctrl F for at det skal legges foran den andre. Den syns ikke engang, det ser du her, den blir helt likt. Og så kan du høyreklikke, og så flipper du den vertikalt, altså nedover. Så skal jeg ta på å gå med pilene nedover. Å nei, den bygger den her på hjemme igjen. Ja. Du kan også ta tak i teksten og dra den nedover. Ser du, du fikk en som da ble helt omvendt. Som du da enten kan legge der, eller der. Så hva du vil. Så nå fikk du helt plutselig noe som speiler nedover. Så kan man legge en strek imellom her. Ser du? Fikk du plutselig et speilbilde. Og om du da for eksempel fyller denne med svart, så kan du jo fylle den under med noen ting som er litt lysere, eller mye lysere kanskje til og med. Jeg tar bort linjefargen der, for den er ikke så fin å ha på. Nå fikk du helt plutselig noe som speiler seg nedover. Kan for eksempel speile seg i vannet. Noe sånt. Og så kan man jo dessuten gjøre den kanskje litt skjev eller noe sånt. Ja. I hvert fall så kan det være litt fint å kunne speilvende både høyre og venstre og opp og ned. Så du kan jo lage litt fine effekter, eller bare som jeg har gjort her, eller du kan få vendt den her rett vei. Du kan jo selvfølgelig også bare ta tak i den og snurre den hvilken vei du vil. Men vil du ha den helt eksakt, så ikke du plutselig havner litt skjevt eller noe sånt, så er det enkleste å bare flippe den sånn. Det går jo ganske fort og raskt og enkelt. Så det er noe av det du kan ha speilvending til. Ja, ha det bra.